Mitt navn er Lisbeth. Jeg jobber for Nikita Creative Team. Dette er min modell, Anna. Klippen er inspirert av vår kolleksjon Alphamatic, som kombinerer det harde linja med det feminine og softe. Fargen er gått ut fra hennes naturlige hudtone, og for å komplementere øyefargen hennes, som er grønn. Klippen, der har jeg klippt en rett linje, en ganske soft gradert bob, en gradering i nakken og i luggen for å få en fin form til henne. Og så har jeg klippt noen layers i overhåret i forskjellige lengder for å få håret til å falle fint og få den softe, fine finishen. Fargen så lysner vi først opp med noen baby lights for å få litt bevegelse og spill i håret. Gikk deretter over med strawberry blonde fra Illumina. Der blander jeg 1036, 1005 og 743 for å få en fin, varm strawberry-tone. Så for å oppsummere, grafisk, enkel bob, lett oppklippt. En fin varm tone som fremhever hennes naturlige fine trekk.